Dirigenter, landsmøte, Ola, takk for et godt dokument. Det skjer noe nå. I går streiket tusenvis av elever i videregående skole for et bedre klima. Det er ingen plan B. Bruk hodet, vi har bare en klode, stod det på parolene. Og dette kommer som et ekte engasjement av ungdommene som tenker på si fremtid. Og det forteller oss at vi må ta klimautslippene på alvor. Ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Og vi som styrer i fylkeskommunene, vi kan gjøre noe. Vi har ansvar for transportsektoren, ferjene, hurtigbåtene, elektrifisering av flyene, får vi snart, og skolebussene. Og dette må løses ved å stille nasjonale krav. Vi må skape et marked. Vi må utvikle teknologien. Og vi må produsere framtidens båter, busser og ferger. Vi har ressursene. Vi har fossekrafter. Vi har vindkrafter. Vi har andre ressurser. Og vi har skipsverfter som står klare til å ta imot ordrene, til å produsere de båtene vi trenger. Så er det ett ledd i denne kjeden vi ikke må glemme. Det er fylkeskommunene som skal betale. Det finnes noen omleggingskostnader som er ganske store for oss. Vår nabofylke Hordaland vet hva det koster å bestille nullutslippsferje. Flere hundre millioner. Sogn og Fjordane og Vestland fylke kommer i fremtiden til å få vite hva det koster å bestille nullutslippshurtigbåter og når våre ferjer skal ut på anbud. Derfor må Senterpartiet gå i fronten for at disse omleggingskostnadene får fylkeskommunene dekka, slik at det ikke er disse ungdommene som går i demonstrasjonstog for klima som må også betale prisen. Hvis vi må ta noe i de videregående skolene, vi må redusere bussruta avganger, så folkens, huks på fylkeskommunene, vi er nøkkelen, men det koster, og det må innrømme oss. For i dette, i en trussel, ligger det en mulighet. Det ligger en mulighet til å lykkes både med det grønne skiftet, men også en aktiv industripolitikk, der vårt næringsliv kan lage og utvikle teknologien som også kan være med å omlegge den internasjonale grønne skiftet.